Ser du etter drømmeboligen? Da har vi nå en spennende mulighet med flott beliggenhet og nydelig utsikt på Rensvik. I Midtberget 5 selges det nå en flott enebolig med utsikt over Rensvikvannet, garasje, vinterhage og romslig terrasse. Boligen på to plan, og inndørs finner vi en stor og nyoppusset stue med flott vedovn, utgang til veranda og god plass til spisestue. Det romslige kjøkkenet har flis over benken, god skap og benkplass, samt en koselig spiseplass med store vindusflater i karnappet. Boligen har totalt to bad. Det flislagte hovedbadet har badekar, varmekabler og stor innredning. Gjestebadet kan by på dusjsone, varmekabler samt inngang til badstue. Det totalt fire soverom, og hovedsoverommet kan by på en praktisk skyvedørsgarderobe. Det også en koselig kjellerstue med peis, en trivelig vinterhage med utsikt, samt god plass til besøket på terrassen, hvor det utvendig peis. Våkne opp til drømmeutsikten og nyt nærheten til barnehage, barneskole, butikk og ikke minst flotte turområder. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.